I denne videoen så ønsker jeg å fortelle litt om en opplevelse jeg hadde I Myanmar. Jeg var på besøk I Myanmar. Og min kone fra Myanmar, og jeg fikk besøkt min kones landsby. Og jeg fikk sett litt hvordan landsbylivet der ute I Myanmar, på langt ut på landsbygda. Og det var både spennende, det var interessant, det var eksotisk, og det var også et veldig vakkert sted å komme til. Og det også, hadde også en følelse av å komme litt tilbake I tid. Og jeg møtte også veldig mange vakre, fantastiske mennesker der, og jeg ble minnet om det enkle landsbylivet der langt ute på landsbygda I en fattig land som heter Myanmar. Eller heter Burma, heter det heter før. Og jeg fikk sett at landsbylivet kanskje ikke så enkelt som man kanskje kan tro. Og jeg fikk også muligheten til å se litt på innsiden hvorfor så mange sjam og personer fra Myanmar velger og søker å komme seg over til Thailand for å kunne forsørge seg selv og familien. Og min kone har for øvrig også en historie på dette. Jeg skal ikke si dette I denne videoen, men jeg skal ta med noen historier allikevel I denne videoen mot slutten. En tidlig aprildag satte vi oss I bilen vår her I Nord-Thailand, og vi kjørte 2 timer opp til Thai- og Myanmar-grensa. Vi var på vei til å besøke min kones landsby, som nevnt, og langt ute på landsbygda her I Shan-staten I Myanmar, I Burma. I det vi krysset grensen og broen som skiller Thailand og Myanmar, så vi tydelig de store forskjellene på de to landene. Det var mye støy fra tutende biler og folk som møtte oss, og mange annerledes lukter. Og her og der så vi sånne røde flekker på bakken. Og det fra en slags tobakk, eller du kan også kanskje kalle det en slags snus, eller et svagt narkotisk stoff som kalles bo. Vi ønsket å komme oss til nærheten av min kones landsby ganske fort. Og den eneste måten var å ta et innenriksfly. Det uroligheter og dårlige veier fra der vi I den byen som vi var, til hennes landsby. Derfor som utlending så får jeg ikke lov til å ferdes på denne strekningen med buss eller bil uten en spesiell tillatelse. Så vi nødt til å ta et innenriksfly. En ting som vanskelig I Myanmar å planlegge ting på forhånd. Man vet ikke helt når man får gjort ting, eller når man kan komme seg fra A til B. Men vi var veldig heldige denne gangen og fikk plass på et innenriksfly dagen etter. Vi fikk beskjed om å møte opp minst 3 timer før avgang, og stusset litt på dette her. Men dagen etterpå forsto jeg hvorfor. For alt pågikk manuelt. Alt fra veibagasjen til å sjekke inn, og jeg tror faktisk ikke jeg så en eneste datamaskin på denne flyplassen. Etter en 45 minutters flytur med et propellfly og med en del turbulens, så ankom vi hjertet av Shan-staten. Shan-staten ligger stort sett I et ulendt terreng og blant høye fjell. Vi tok en taxi ned til en by som ligger ved foten av en kjent innsjø her I Myanmar som heter In Le Lake. I det vi begynte nedstigningen ser vi et vakkert landskap som åpner seg på det litt dårlige veiene med daler og fjell I det fjerne og en liten innsjø. Vi kjører en ca. 40 minutters tid til og vi ankommer byen Nang Shui, eller Nang Soi som det også heter, ved innsjøen In Le Lake. Og der venter svigmor på oss. Til tross for at min svigmor kommer fra dette området, og det egentlig byen hun kommer fra egentlig, men så var det første gang hun var I denne byen. Hun har aldri bodd på et hotell før heller, eller spist på en litt bedre restaurant, så vi var og var på en litt bedre restaurant, tok henne med dit. Hun faktisk nærmere 70 år, men livet hennes har stort sett bestått I og å bo der ute på landet og oppdra 8 barn og skaffe mat til livets opphold. Og det å bare dra et sted for å se seg rundt ofte en fremmed tankegang for mange her ute. Spesielt hvis du fra landsbygda, som min kone og min svigmor
Før så var vannveien den eneste måten å komme seg til min kones landsby på, og båtbussen som fremdeles går tar nærmere 8 timer. Den er også sesongavhengig, og i tørketiden så er ofte båten kansellert slik den var nå på denne tiden når vi besøkte min kones landsby. Så min svigermor hadde blitt kjørt til denne byen på motorsykkel. Det tok dem over 2 timer, og så selv om det er i Nongshui samme område, så tok det 2 timer å komme seg til denne byen. Og det er forresten bare de siste 2-3 årene det har vært mulig å komme seg frem til denne landsbyen på landeveien. Og fremdeles er de siste 30-40 kilometerne før landsbyen ikke asfaltert, og veien er dårlig mange steder. Etter noen dager og ærende i Nongshui eller Nongshui, så dro vi til min kones hjemmelandsby. Hennes landsby ligger nær innsjøen, og helt sør i Inle Lake, og i veldig vakre omgivelser. Det er frisk luft der, og innsjøen er ren og lite forurenset. Det er et enkelt liv her i landsbyen, og mange bor i bambushus eller trehus, mens noen som har litt mer penger, har begynt å bygge på enkle hus av stein, tre og sement. Til tross for at landsbyen ligger rundt 50 kilometer fra landets største kraftstasjon, så har ikke strømmen kommet hit til denne landsbyen ennå. Så alt går på solcellepanel og bilbatterier. Jeg måtte til naboen for å kunne lade mobilen min på iPhone min, for min svigermors batteri var for svagt. Inntil for rundt 3 år siden så var det heller ikke mobilsignaler i denne landsbyen, og selv ennå så er signalene her sånn litt dårlige. I landsbyen så overnattet vi i et enkelt tre- og bambushus. Dette minnet meg litt om en hyttetur i skogen, eller kanskje et telttur, kanskje. Og det var sånn at hvis noen gikk opp trappa, så veia hele huset, eller hvis vinden var sterk, så kjente du at hele huset det veia. Og det var også litt isolerte vegger, der du hørte alt som pågikk i landsbyen. Hvis noen hadde fest i nabohuset for eksempel, så hørte du alt som skjedde der. Og i naborommet så var det også 4 personer til, så du hørte alt som pågikk der også. Så det var ikke så mye privatliv. Og hvis det blåste, som du gjorde en del av, så hadde du en naturlig aircondition. Men en fordel vi hadde der sånn, det var at det ikke var så varmt i, selv om vi var på den varmeste tiden, så var det ikke så varmt å bo der. For det ligger ganske høyt i høydemeter. Det var også utedo, og utedo uten sittetoalett. Og toalettpapir, det var en luksusting. Heldigvis hadde vi kjøpt med oss litt toalettpapir. Men bambus kan også brukes til mye. Som en litt eventyrlysten nordmann som jeg er, så trivdes jeg der, og også i de vakre omgivelsene ved vannet og fjellene. Myanmar, de har hatt et militærstyre i over 70 år, som har vanstyret landet på mange måter. Og det er bare de siste året som en demokratisk valgt regjering har sittet ved makten. Men de har ingen enkel oppgave med å snu dette landet. Dette korrupte landet på mange måter, men det er også et land med mange etniske interne konflikter. Og det er fremdeles mange etniske kriger som pågår her, selv i Shan-staten. Min kones bror driver en gård og planter mais. Men på grunn av de etniske krigene som pågår i Shan-staten, nær den kinesiske grensen, det er et godt stykke fra denne landsbyen, men det var i nærheten av den kinesiske grensen, så får han ikke eksportert maisen på denne tiden, for veien dit er stengt. Og hvis han skulle solgt maisen nå, så ville han gått i underskudd. Derfor så trenger han å vente til veien der de kan eksportere maisen over til Kina igjen, åpner. Vi har hjulpet ham litt med et lån, slik at familien kan klare seg fremover til de får solgt maisen. Matprisene her har blitt høyere også, og valutaen har også svekket seg. Så det er flere som sliter nå enn for eksempel et år siden. Og optimismen jeg opplevde der jeg besøkte landet etter valget i 2016,
oppleves som nedadgående. Dette også grunnen til at det en ny strøm av flyktninger som kommer seg over til Thailand nå. Men det også blitt mye vanskeligere å bo og jobbe i Thailand. Mye vanskeligere kår for dem som kommer seg over til Thailand nå. Det blant annet vanskelig å få tak i lovlige papirer, slik at de kan jobbe og bo her. Og selv om de tjener litt mer enn det de ville gjort i Myanmar, så de også veldig underbetalt her de bor i Thailand. Jeg møtte på mange vakre og fantastiske mennesker på denne turen, og jeg sitter igjen med veldig mange inntrykk. Og fattigdommen som møtte meg der også, den fører til mange triste skjebner som jeg hørte om. Som en liten jente som bor hos sin bestemor, min kones eldste halvsøster. Foreldrene i Bangkok, og de prøver å sende penger tilbake til sin mor og datter for å kunne gi dem og selv en bedre og lysere fremtid. De ønsker i første omgang å bygge et nytt hus for moren og datteren, men har bare klart å spare opp ca. 5000 kroner på 2-3 år. Og etter at jeg bodde i Thailand i 2-3 år, og de trenger rundt 14000 for å lage et enkelt, men mye bedre hus. Vi møtte også et ektepar som kranglet fordi det var dyrt å sende sin eldste datter på 13-14 år på en skole i nærliggende by. En gutt på rundt 13 år uten foreldrene. Han mistet sin mor for 1,5 år siden også, og faren sin for en del år siden. Han bor nå og spiser og ligger hos forskjellige familiemedlemmer. Han går heller ikke på noen skole. En kvinne uten en mann hadde flere barn å forsørge, og hennes jobb var å lage stråtak, som hun tjente veldig lite på. Dette noen få av de skjebnene som vi hørte om, og man føler seg litt maktesløs når man ser alle skjebnene. Men vi, min familie og det arbeidet som jeg står i, vi glade for å kunne hjelpe litt til. Både i Myanmar, men også her vi jobber i Nord-Thailand. Her i Nord-Thailand så var vi nettopp på et sted der de ventet nye immigrasjonsarbeidere. Og faktisk ganske nylig også møtte vi også et ektepar som vi fikk være med på, som nylig, som bare i løpet av den siste uka, hadde kommet seg over til Thailand. Og vi fikk være med på å oppmuntre dem, og vi sa at hvis det noe de trenger, så bare ta kontakt med oss, og så videre. Så dette noe av det arbeidet vi står i, og er nesten daglig. Og nesten daglig så drar vi rundt og hjelper og hjelper disse flyktningene. Vi underviser dem litt forskjellig, litt engelsk og litt shan og så videre, og forteller dem litt om Gud og så videre. Og vårt hjerte er å hjelpe de som har et vanskelig og et knust liv på mange måter. Som har opplevd et knust liv. Og fortelle dem om Guds store kjærlighet. Og gi dem håp både for dette livet og i det neste. En liten sidenotat er at vi ønsker å nå inn til dette folkeslaget som heter shan-folket. Men dette shan-folket er veldig sterkt buddhistisk. Myanmar et sterkt buddhistisk land, men shan-staten som min kone fra også kanskje det mest buddhistiske stedet du kan komme til i Myanmar. Da min kone vokste opp, så fikk hun til stadighet høre at hun ikke var en ekte shan, fordi hun var en kristen. Hennes mor kristen, og hun har blitt oppdratt som en kristen. Selv om hennes far var buddhist, så hadde hun frihet til å tro på det hun ville, og hun har vært en kristen hele siden hun var en liten. Så hvis du var en ekte shan, så ville du vært en buddhist. Og jeg har hørt til stadighet dette uttrykket flere ganger mens jeg har jobbet blant shan-folket. Og i alle de årene som jeg har jobbet blant shan-folket, det begynner å nærme seg 17 år faktisk, så har jeg hørt et uttrykket, det å være shan å være buddhist. Så dette folkeslaget ikke så lett å nå ut til med de gode nyhetene. Og de tror også veldig mye på skjebne og så videre, at hvis det noe galt som skjer med dem, hvis de fattige, hvis de har et knust liv og så videre, så tror de at det deres eget feil, eller det har gjort noe galt i deres forrige liv. Så det har egentlig ikke et håp for dette livet.
Derfor så ønsker vi også å fortelle dem de gode nyhetene, fortelle dem om en Gud som elsker dem, en Gud som ønsker å gi dem et evig liv, at det et bedre liv i vente for dem etter dette livet, og de kan til og med oppleve Guds velsignelser allerede i dette livet, og oppleve fred og glede og så videre i dette livet. Og det det vi ønsker å være med på.